Nei, jeg synes ikke noe om den i sted, altså. Vi snakker ikke mer om det. Vi vant i dag, Halvar. Vi vant i dag. Ja, ja. Den synes jeg jo om. Den synes jeg er ikke noe bra. Den er glemt den jo. Det må 10 wins der for å ta opp en sånn. Ja. Det bør slutte å snakke om den allerede. Ja. Vi kommer til å snakke om den vinn lenger, vi kommer til å snakke om den tapet, men... Du kommer til å huske på det hver gang du snakker om din vinn. Hver gang du snakker om din vinn, så kommer du på at det, det var samme dagen vi tapt så jævlig til den ene fyren. Altså, han var ikke sluttet å bestemme da. Nei. Skal jeg bestemme? Ja. Er det bra så her da? Yeah. Hus? Ja, det er ikke en spesifikk hus. Vi burde lande samlet når vi lander i en by da. Ja, vi lander i den klinga der sånn. Ja. Da må alle sørge for å lande der da, så ikke en lander utenfor. Er det klinga der med hus som kalles en by? Det er en fyr rett... Ja, det er jo ei klinge da, så... Ja da, ja da! Seks hus som er rammet inn av gjerdet. Ja. Fem stykk som er veldig nært hverandre. Ja, men de lander i de andre store husene der, så jeg. Yes. Her lander jeg noen, en rett og slett av her. Ja, faktisk. Hvis det er en Kenneth her. Mhm. Men han går til de andre husene, samme skåden sin der, så jeg. Det er en kompensator, den kan jeg jo kaste på den, hvis den kommer. Fikk du av meg den pistolen? Det er sikkert. Backpack og vesta inn her, sånn. Bitt vest uten vest. Kom bil. Den? De driver å kjøre som faen. Ok, vi er ferdige her nå, Rønnar. Vi går til huset til... Jeg har et bra hus. AKM og SCAR opp. Jeg bytte ut AKM-en min med SCAR, jeg. Tenker du ut ammoen til AKM-en i så fall? Jeg tror ikke det. Ja, men umpen er fin i nærkampen. Ta AKM i tillegg til umpen. Ja. Jeg kan dele litt av, altså. Jeg har ganske... Ja, jeg har litt av, altså. Så jeg legger litt av. Skudd, takk. Ja, det var bare stakken. Ja, men det holder massevis. Det er 9 mm ammo her, hvis du skal ha... Jeg har ikke så mye plass i ryggsekken. Eller, jo, det her. Jeg har ikke en ryggsekk med det. Den bygger han her, da. På gul. Du kan prøve det. For de andre folkene, de landet type på rød, gjorde de ikke? Ja. Skal vi kjøre på til gul? Ja, ingen åpne dører her nå. Det er ingen i noen vinduer, eller? Vi er ikke innenfor da, så kanskje vi skal bevege oss. Skal vi løpe sammen, eller? Åh, 8 ganger. Nice. Ja, jeg har trengt det. Det var en bil som får herfra. Ok, det står en bil her, ja. Hvor skal vi igjen? Tenkte til grønn, ja. Ok. Da kan vi velge om vi skal opp i skogen, eller om vi skal til huset. Vi tar med bilen litt, ass. Har du med bilen? Ja. Jeg kan ta bilen, og så kjører jeg inn til grønn på baksida. Grønn er ikke den der bunkeren vi ikke kommer, den er bare. Grønn er det bunkeren som ikke er en bunker, det er bare en sånn nedgang. Jeg så oss på... Jeg så helt feil, da. Ja, riktig. Vald. Bare med. Jeg kjenner. Jeg setter meg bak til det, ha. Please. Jeg har sett deg gjøre det der før, for å si sånn. Det går ikke an å veste, da. Det var en Dacia. Her var ikke en buggy. Nei, det var en Dacia. Det var en Dacia, men en rød Dacia. Ja. Jeg er litt redd for den, faktisk. Skulle vi egentlig ha tatt den, da? Ja. Jeg kan gjøre det. Jeg har 10. Ja, ok. Jeg skjønner ikke hvorfor du flirer, ikke den? Nei. Tok du dekka på den, eller? Ja. Smart. Drittbil. Jeg hater bare... denne skøten. Roadblocka midt i veien der. Hva faen skal jeg satt mye? Sjort det går da. Det er en Dacia Power. Hunger og helvet. Jeg har lukket mot oppservert. Ja, nei, jeg kjenner tilbake en sted. Det er en pyttebil. Thank you.
Hva som skjer med Kenneth da? Danser. Danser. Dacia Dance. Dacia Dance. Dacia Dance. Eller Dacia Dance. Dacia Dance. Dacia Dance. Dacia Mongo Club. Det var i natt da. Ja, vi har luttet litt her da. Skal vi kjøre en runde og se at vi blir skutt? Ja. Åh, du, lutt. Jeg så det. Ut på vannet. Eller på tuppen av øya. Skjer det. Vi prøver å ta den. Ja, ja, ja. Og så sniper ammo. Go, go. Ja, da må... Go, go, Lutherunis. Lutherino. Der er den i vannet. Nei, hva faen? Der, den er i vannet. Åh! Nei! Åh! Ja, jeg hopper ut og henter lute. Kjører den i land, ja? Ja, jeg er helt på. Åja, du kjører! Nei, du flytter opp! Du tar den urinne. Jeg tar den? Ja. Ok. Jeg skjønte ikke. Har du kjørt opp bilen, da? Nei, det gikk akkurat ikke. Jeg har båt, da. The vehicle was broken, ja. Ja. Den går i sunn i vannet. Det er faktisk. 8 ganger, og en M24. Er det noen som vil snipe med M24? Eller? Ja, ja. Gi den til meg, da. Skal du hente haglam igjen, da? Har du tida til å hente den, ja? Ja, ja, ja. Du tar båten, da. Hvor skal du ta båten, da? Nei. Skal vi hente haglam? Slapp av. Vestforstår. Jeg er slapp. Må vi ha båten? Nei. Hva er det som skjedde med haglam? Datt i bakken, faen. Der, da. Jeg stikker på bensinstasjonen. Problemet er at etter det, så må vi løpe liksom opp ut i det åpne. Benjamin, vi bare hadde en bil. Det var ingenting som stilte at vi skulle bare vrake bilen ut i vannet. Jeg skal se om jeg finner en ny bil. Her er en buggy. Da har vi to buggy. Bare begynner å trekke innover dere. Okay. Fikk meg 8 ganger, men... Jeg vet ikke akkurat det jeg ville ha. Du kan løpe opp og snipe ned på ruten. Har du hørt med en buggy hver, eller? Jeg har en buggy her. Skal vi se, jeg kan komme bort og... Oi, jeg ser folk! Folk på 195. Nei, folk på 195? Folk på grønn. Ah, jeg har vært kjørt ned. Av noen jævla, nede på her jeg er. Er det noen grønn gidder å komme? På vei? Jo, jeg kommer. Har du first aid kit, eller bandasje og sånt? Ja, jeg har sånt. Nå bare begynner å bruke bandasje med en gang. Ja. Skal han vann og sjø? Ja. Jeg bare slengte meg ned når du sa det, så... Kom an, kjør. Det er folk over åsen her. Ok, stopp. Nei, jeg kan være i huset som er på sør-vest. Jeg foreslår at vi kjører over det åpne området der, altså. Ja. Jeg blir overrasket hvis jeg ikke blir skuttet eller noe. Ja. Kjørte vi to helt forskjellige veier. Åja. Bare sånn for å sørge for at folk ser oss. Ja. Ikke kjør for nærmere vi sa. Ja, ok. Dette var dårlig plass. Jævlig dårlig plass, faktisk. Det finner at du ser det bygning, da. Ja. Her, kanskje? Hva du gjorde? Jeg parkerte på taket. Klovn. Men folk opp med husene sør. De springer bakom på baksida. Har det sikte. Rett sør nå. Kenneth? Han springer mot stein og gjære. Ja, skjer den. Foran stein. Nå må han komme hit over. 165 litt
Se hvor de har tatt det. Nå har mannen flyttet på seg, for nå kommer veggen der. Ja, nå kommer det sikkert folk bak oss her. Ja, nå er jeg bare kjempeforvirret her. Nå vet jeg ikke hvor jeg skal se igjen. Frem mot venstre her nå. 165 ifra oss, ja. Jeg har ikke sittet hjemme heller. Jeg holder utkikk litt bak, jeg. De er ikke på husene. De kan flanke ganske heftig, faktisk. Ja. De kan trekke hele veien ned her, sånn. Kom bak oss. Ja. Det er en med kar som skal ut øst av fra oss. Ja, vi står utsatt for han med kar. Mm. Vi burde egentlig komme oss. Yes, det kommer skudd mot oss. Jeg vet ikke om det er plass å være. Det er så jævlig åpent. Ja. Jeg hadde bare to bøgge. Jo, vi kan trekke ned her sånn. Tilbake her. Ja, jeg tror det er smart det. Her er Stena. 21 er 17 sikkert mot oss da. Jeg ser en dude øst. Rett øst. Hun springer oppover. Han er bak en sten. De er tre. Tre. Latt, latt Kenneth skjøtt. Hvor mange hundre meter er det ditt? 200-300 meter. De har sett oss. Ja, skudd mot oss. Hjemme seg bak steinen. Oh. Det var mot meg. Ja. Paff. Så det. Veldig bra. Ei! Nice. Bomma. Det er noe traf dem, så nå må jeg følge meg. Antageligvis. Nei, da holder jeg selv. De har blitt skutt på mye, da. Hvor er den? 60. Ja, 60 til 75. Og de er helt på veggen. Åh, oh, jeg ser det sprute blod. Det har sprutet så mye blod derifra. Er det de andre som skyter dem, eller? Hva er det? Ja, ok. 30 sekunder. Noen andre skutter dem. Vi stekk, vi stekk. Stekk vestover og nordover. Ja. Vi er nærmere. Ja, jeg må drepe å skutte etter meg lenge her, på siden her. Ja, jeg skal komme bak steinen. Skal jeg se om jeg får snipe av. Åh! Hvor i helvete? 20 sekunder. Nice. Ser du ikke? Du kan ikke heal meg. Ikke resten? Nei, dritt jeg. Dere må inn til sirkelen, det er bare 10 sekunder. Jeg har ikke sjans til å overleve. Bare dritt i meg. Ja. Åh, det er folk her nede. Bomma. Nå kommer ringen. Ja, nå kommer. Og inn, Kenneth. Ja. Den gjør så vondt. De må opp, da. Fann, de kom fra natt her, ja. Nei, her er det. Men litt lenger inn. Der skjer det folk. Fann. Nå kommer du til å dø, Martha. Rapp frem, ja. Ser at jeg er i skjønnen, da. Ja, han får kill, i hvert fall. Lattelig dårlig sted, ass. Ja, det var jo dem som var... Nei! Nei. Jeg tenkte jeg skulle rekke å komme frem til Hugen, da. Fjerde plass, da. Ja. Ja, ikke det verste. Åh, plenty folk ute.